gjøre en liten test her. Jeg har en MD M5 Sport, kanon herjemaskin. Så jeg har satt på en litt eldre Icon. Disse gyroene har ikke samme støtte for telemetri og integrasjon på grunn av gammel harve. Men har du Jeti-radio og regulatorer fra Jeti som avgir telemetri og bruker REX-mottakere, så kan du sette en av portene på disse til Jeti-boks. Og da vil du få full kommunikasjon med radioen, akkurat som du hadde koblet til en progboks på esken. Og du kan bruke radioen til å stille inn alle funksjoner på esken. Skal jeg fyre opp her? Jeg er jo bryter på den esken. Dette er en 120 ampere, og den tåler opp til 8S. Jeg har tanker om å teste dette på 20S, men jeg vet ikke om jeg har batteri som passer på denne rammen. Men det var en annen sak. Jeg tenkte bare skulle vise hvordan dette fungerer. Går inn på meny. Så går det inn på applikasjoner. Jeti-box. Skal vi se her. Der har du esken. Leser den med en gang. Med zon. Og ja, skal jeg ta åpne den igjen. Sånn. Der er jeg inne på regulatoren. Kan jeg gå inn og for eksempel kontroller, det er jo der jeg setter opp om jeg skal bruke esken sin interne governor eller ekstern. Konstant RPM, det er Jeti sitt språk for governor. Legger du inn pola, ratio, max, minimum, RPM. Det var andre verdier. Ja. Poenget er i hvert fall at du får tilgang til alle funksjonene i regulator. Limits. Ja. Du kan stille alt inn. Der kan du stå på stripa hvis du ønsker å forandre noe i oppsettet. Det er egentlig et veldig, veldig greit system. Så det er vel egentlig Weber som er så langt har gitt funksjoner som minner om dette. Det er noe bedre der med større skjerm og lettere å stille inn. Har du YGE og Scorpion S, så er det toveiskommunikasjon på Weber-kontroll og via Neo, der du kan justere alle funksjonene, men her kan du faktisk gjøre det. Og på Jeti, selv ved bruk av litt eldre gyrosystem, som ikke har støtte for telemetri og sånt, og du bruker Jeti sitt eget system for å få alle disse dataene. Så nå, i hovedskjermen her nå, får jeg opp RPM, jeg får amptrekk, reelt og maks-min, spenning på batteriet. Jeg har også lagt inn, sånn, nå rekner jeg forbruk, temperatur på regulatoren, og på elektronikken der, MOSFET-en. Her måler jeg også strømforbruket på servoen, eller elektronikken. Jo mer jeg stresser serveren, så vil du se at dette går opp. For eksempel, kan jeg ta en bailout, så vil du... Jævla byse! Ja, det var den. Men det er et veldig greit system, om man sitter med Jeti-radio og har Jeti-regulatorer. Det er genialt i sammen, for virkelig utbytte av teknologien. Og masse nyttig data. Litt tips til dere som har Jeti-radioer og sitter eventuelt med regulatorer selv fra Jeti. Jeg tenkte jeg skulle teste governoren på denne, hvordan den fungerer. De sier den er så som så, men jeg får prøve. Jeg har nyere gyroer liggende, så det er bare meg som tester ut litt. Jeg kunne satt på både en Silverline og en Neo, og jeg tror jeg har en annen jeg husker ikke helt. Men, det var i hvert fall litt tips til folk som sitter med Jeti-radioer, som ikke har utforsket så veldig mye på mulighetene som ligger i deres eget system ved å bruke rette type mottakere. Som sagt, for å få dette til, så må du ha en REX-mottaker som kan kode signalet. Takk for titten.